Takk, president. Til liks med FRP så er Høyre opptatt av å knytte landet vårt sammen. Gode, funksjonelle veikorridorer der varer og tjenester kommer trygt fram er en forutsetnad. Derfor har Solberg-regjeringen gjennom NTP-prosessen lagt opp til en stor øke i veibudsjettet. Og mens vi satt i regjering, så åpner vi om lag 280 kilometer ny riksvei. På de aller fleste riksveistrekningene pågår det i dag enten utbedringer eller nybyggingsprosjekt igangsatt av den høyre-leia regjeringen. Dette er viktig for landet, for trafikktryggleiken, for næringsliv og for at folk skal kunne leve og bo i hele dette landstrakte landet vårt. For vi trenger et hovedveinett med høyere hastighet og med bedre standard, da er udiskutabelt. Men en motorveiplan må tas i en NTP-behandling og ikke gjennom et representantframlegg. Forslaget trekker også fram et annet element, nemlig statlig fullfinansiering av riksveiprosjektene. Med stigende inflasjon og rente og en regjering som sier nei takk til inntekt til konkurranseutsetting av jernbanevilighet, ja, så vil en øke oljepengebruk som er alternativet til bompenger legge et ytterligere press på økonomien. Allerede for da budsjettet som regjeringen nå har lagt fram, er Høyre urolig for ytterligere eskalering i inflasjon og rentekostnader. Bompenger gjør derfor at vi får gjennomført flere prosjekt raskere enn vi ellers ville klart, men det må holdes på et nøkternt nivå for å unngå at enkelte får uforholdsmessig store belastninger. For Høyre så er det viktig å gjennomføre de prosjektene som ligger i NTP, noe som innebærer at vi ikke kan endre de forutsetningene og rammevilkårene som er sett for prosjekter. Alle typer endringer og endring i fartsgrense vil gi nye utgreninger og føre med seg omkamper og nye prosesser som vil forsinke da tempoet som vi mener veibygging i dette landet må ha. President, vi vil syte for at generasjonene som kommer etter oss får de beste forutsetningene for trygge og gode veier, arbeidsplasser og opprettholde livskraftige bygder og byer. Og da må god infrastruktur ligge i botten. De verre synes det som at regjeringspartiet er i drift bort fra NTP og gyllene valgløfte de ga til sine velgere, noe som slår beina under den forutsigelighet vi alle trenger for å bygge dette landet. Og da, president, er det som uroer Høyre mest i denne saken.